kapittel 3. Jeg sa, hør nå dere overhoder for Jakob og dere herskere i Israels hus. Er det ikke deres sak å kjenne den rette dom? Dere som hater det gode og elsker det onde, dere som flår huden av dem og kjøttet fra deres bein, dere som også eter kjøttet av mitt folk, flår huden av dem, bryter deres bein og sprer dem utover som mat til gryten, som kjøtt til kjelen. Da skal de rope til Herren, men han skal ikke svare dem. Han skal bare skjule sitt ansikt for dem på den tiden, for de har gjort onde gjerninger. Så sier Herren om de profetene som fører mitt folk vill. De roper fred, bare deres tenner har noe å tygge på. Men de gjør klar til hellig krig mot den som ikke gir dem noe i munnen. Derfor skal dere få natt uten syner, og dere skal få mørke uten spådom. Solen skal gå ned over profeten, og dagen skal bli mørk over dem. Slik skal seerne bli til skam, og spåmennene bli vanæret. Sannelig, de må dekke skjegget alle sammen, for det er ikke noe svar fra Gud. Men jeg er fylt av kraft ved Herrens ånd, av rett og av makt, så jeg kan forkynne Jakob hans overtredelse, og Israel hans synd. Hør nå dette, dere overhoder for Jakobs hus, og dere herskere over Israels hus, dere som regner den rette dom for en styggedom, og forvrenger alt som er rett. Dere som bygger Sion med blodsutgytelse, og Jerusalem med misgjerning. Hennes overhoder dømmer for bestikkelse. Hennes prester tar betaling for å lære, og hennes profeter spår for penger. Likevel støtter de seg til Herren og sier, er ikke Herren midt iblant oss? Ingen ond ulykke kan komme over oss. Derfor, på grunn av dere skal Sion pløyes som en åker, Jerusalem skal bli til ruinhauger og tempelberget som høyden i skogen.